Det går bra.
hele tatt. Hvem, nei, altså, hvem av oss skal teste denne grenen da? Jeg tror siden at du akkurat har begynt å galoppere, at det kanskje blir meg. Jeg er ganske sikker på at det blir deg. Dette er, det er ingen tvil om at du må prøve det. Vi må få vår ambassadør Kine til å hjelpe oss. Men du hadde en sånn siste moves på slutten der, for de andre hoppet av. Ja. Men det gjorde ikke du. Nei. Du lå under hesten. Jeg lå under hesten. Ja, man kan velge å hoppe av eller å lene seg ned. Og med Sirius så har vi trent såpass mye at jeg føler at det å lene seg ned er mye, går raskere for oss da, enn å hoppe av. Men hva holder du deg fast i da? Jeg tror jeg bare holder meg kjempefast i banen, og så har jeg jo så fin flott mann at jeg bare holder fast og bare kaster meg ned. Og håper på det beste når jeg kommer opp igjen. Og da også har jeg stigbein i, jeg har alltid bein i stigbein en stund stigbein. Så da er jeg klar til å lene meg rett ned igjen etterpå. Så da blir det liksom, da er det litt lettere å være siste rytter som skal sette på kjegla på vei ned også. For da er jeg allerede i salen, i stedet for at jeg må hoppe på, finne ut hvor jeg er, og så ned. Og så han er jo rutinert, så han løfter jo også Lotta opp igjen på en måte. Ja, ja, han er stødig i svingene. Mm, veldig stødig. Vant du, Lotta? Vant du? Nei. Og vår egen Kine i dansk, med danske flagg. Her har de miksa og hjulpet hverandre. Ja, kul. Nå skal dere få lov til å ta og lage bilder, skjønner jeg. Kom igjen! Kina, hva er det her?